Og dette er eldste klasse for jentene da. Open Ladies Wakeboard heter denne klassen. Og først ut er Malin Oftedal. Hun er 18 år fra Flekkefjord Vannskiklubb. Og ja, lå jo godt an etter sitt første rønn, altså på en tredjeplass, med gode muligheter da for å klatre. Ja, Malin, som vi her skal se, ja, prøvde seg på et lite lufttriks der. Skal vi se hva hun gjør på disse elementene. Ja, sklir fint over den første railen der. Drar seg over til bassenget. Ja, 1,80 på, 1,80 ut trappa. Litt ustø i landingen der. Det var jo også wake skate for disse jentene. Og wake skate da, som er rett og slett det vi ser her nå, bare at beina ikke setter fast da, og det skal vi få se litt mer av senere i programmet. Men her kommer hun med en backflip da, på siste kicker, men det går ikke helt som hun kanskje hadde håpet på. Nei, Malin får 42, 42 og 42 poeng av dommerne, ender til slutt da på 42 i snitt da. Så er det Emma Poppe, hun er 16 år og tok til slutt en fin sølvmedalje her. Men det ble ganske spenning her, Magnus, så dette her var ikke avgjort før siste jente var ferdig med siste rønn. Nei, Emma, hun dro på litt ekstra, hun på siste kicker som vi skal få se etter hvert, men kjørte jo et ganske klint rønn her, og med ingen store feil, og ja, la med det press på Maren og Line Aamodt da, som ledet etter det første rønnet. Ja, Emma drar en 360 graders rotasjon på den railen og over i bassenget. Gjør hun noe, ja, kjører ganske safe over det bassenget. Ja, Emma Poppe fikk 50 poeng i snitt da etter første rønn, men det siste rønnet her, 56, 57 og 58 poeng fikk hun av dommerne, og endte til slutt med 57 poeng da. Men det var altså på denne siste kickeren hun la press på Maren Oline Aamodt da, med å dra en 360. Et vanskelig triks det altså, så ser vi også at jenta er ganske glad da. Ja, hun ble glad. Hun vet jo der at hun satte presset da på Maren Oline Aamodt, som hadde et glimrende første rønn med poengene 65 fra alle tre dommere. Soleklar favoritt da før siste rønnet her, og hun kommer også, som vi kommer til å se, godt i gang. Ja, Maren er fra Porsgrunn, men har flyttet opp hit til Nordsjø da, for å blant annet kjøre wakeboard, og er nå i Nordsjø Wakeboard Klubb da. Ja, det er mange som stilte til start denne helgen her, som kommer nettopp fra Nordsjø Wakeboard Klubb, og kanskje ikke så veldig overraskende med tanke på at det er Europas beste wakeboard klubb da, eller wakeboard bane, så det fostrer i hvert fall talenter her, det er det ingen tvil om. 1,80 ut trappa der, og hadde også en fin rail på den første railen i det segmentet her. Og får vi se da om hun også klarer å sette denne 360-en da, som var det avgjørende da, for at hun skulle stikke av med denne gullmedaljen.